Han er Atlantis' hersker, havets forsvarer og fiskenes venn. Arthur Carey, Aquaman. Det er derfor ingen er en mann uten en personlig kokk. Hun er Raven, datter av Trigon, den grusomme. Hva? Halt mann, halt maskin, helt kjekkass. Sir Cyborg. Ubuya. Prinsessen som vil delta godt i selskapet og er den fineste av de flotteste, Starfire. Og den kuleste, ruleste kisen som er den smootheste non-stop partytroll. Kjør på med noe rock'n'roll, superfisten, Beast Boy. Dette stedet er råbra! Alfred presenterer deg akkurat som du vil, jo! Men hva gjør dere her? En superfyrste går hvor han vil. Apropos det. Alfred, jeg må tisse. Du vet hva det betyr? Han er den kuleste, ruleste. Jeg skal gå og være den sosial og hilse på de alle. Bare ikke gjør meg flau, ok? Det er kult. Ta en kanapé. Se et fasanløp. Fasanløp? Jeg har aldri sett et fasanløp før. Jeg har aldri sett en fasan. Jeg kan vende meg til dette stedet, ass. Ja, jeg skal passe på å invitere deg. Eller kanskje jeg skal passe på å invitere deg. Hva? Jeg er like mye gentleman som deg, yo. Hvorfor kan ikke jeg bli arving? Vet du, jeg hadde sett bra ut som byste. Greit, da blir det konkurranse. Den første viktige gentleman-ferdigheten er samtale. En ekte gentleman, trollbinder, et selskap med kun ord. Jeg skal knuse denne samtalen, yo. Jeg er god til å lytte. Gentlemen lytter ikke. De er for opptatt med å snakke. Hva er det beste med å bo i Schweiz? Jeg er ikke sikker, men flagget er et stort pluss. Aha, aha, aha. Hei, hva var det? Et mildt underholdende ordspill. Et av verktøyene i konversasjonsarsenalet. Som historier om å være rik eller filosofisk nonsens. Filosofisk nonsens? Er himmelen blå? Eller er alt mulig annet bare ikke blått? Jeg tror jeg skjønner. Vaskede hender er aldri rene. Trær er bare høye busker. En stol er et bord du kan sitte på. Det tristeste dyret er ugla. En lysbryter? Hvorfor må du liksom bryte lyset? Helger burde heller hete Holger. Ikke fisk etter komplimenter uten agn. En gang traff jeg en guvernør. Anse deg selv overmannet. Du har den blanke trefork, og du har den blanke tiara. Har dere vurdert å date? Glede! Jeg har lagd en forelskelse. Å, så mange av de gjester er ensomme. Jeg må lage flere av de par. Dere to er som skapt for hverandre. Nei. Ikke trekk hjertet i tvil. Så kult! Hvem er favoritten i neste løp? Ser ut som favoritten er Gresskar Gul Hornet. Au! Han er kjapp. Men hvem er det der? Det er Thanksgiving restemat. Åh, det står at hun aldri har vunnet, og ingen har trua på henne. Det er skikkelig trist. Raven, vi skal gjøre Thanksgiving-restemat til en vinner! Den neste gentleman-ferdigheten. Dansen. Yo, her er dansemester! Hva i... Hva er det som skjer her nå? Dette kalles turdans. Det handler om ynde. Kontroll og eleganse. Turdans? Hvorfor sa du ikke det? Oh yeah, gutt! Sjekk det her!